God dag, da vil jeg ønske velkommen til Gudbrandsdal Energi sin markedskommentar for mai måned i 2014. Og nå er det da den 15. mai. Vi har beveget oss opp til Kvamsfjellet, altså rett oppe for Kvam. Og som dere ser så er det enda en god del snø her igjen. Og vi er jo som sagt midt i mai, og nå har det jo vært ganske kjølig frem til nå. Vi har jo det ca. 4 grader varmegrader her nå. Det vil si at det fremdeles er omtrent kuldegrader om natten her, så det har jo ikke vært noe enorm smelting her ennå. Her er det jo ikke veldig mye snø, det er jo enda mer snø på andre deler av fjellområdene her i Sør-Norge. Men hva vil skje nå når det er meldt varmt vær og sånn ut til helga? Det er meldt en uke med relativt varmt vær, Fjan. Ja. Også det som meteorologen eller NVE sier da, det er at tilsiget vil ta seg opp litt mot helga. Mm. Men det har jo vært ganske små tilsig i øyeblikket, for det har vært veldig kaldt i fjellet, og vi har ikke hatt noen spesiell avsmelting. Så vi ser i kraftstasjonene våre, så har det ikke rent noe særlig over demningen. Vi har fått utnyttet den produksjonen som har kommet hittil veldig bra. Ja. Så hittil har vi jo hatt veldig lave priser i vinteren. Nå ligger jo spotprisen på, han ligger under 20 øre i grunn. Ja, for Sør-Norge så ligger den på ca. 17 øre. Men vi har fått et lite fenomen som vi kaller for vårknipa. Trøndere og folk i Nordland, eller ja, kunder i Nord-Norge, de har en pris på litt i underkant av 30 øre, så ganske stor forskjell. Ja. Og det kommer at i tillegg til at det har vært litt kaldt, og der er lite avrenning fra fjellet, altså ja, dårlig tilsig, så ligger mye kjernekraft ute i Sverige. Akkurat. Ja, så da, det betyr at Midt-Norge og Nord-Norge har hektet seg på svenske pris, som er relativt høy i øyeblikket. Men i sør, i Oslo, Bergen, Stavanger og Kristiansand, de nyter godt av veldig lave priser i øyeblikket. Akkurat. Du har tatt med en tabell over de hydrologiske balanser så langt. Skal vi se litt på den, kanskje? Og så her har vi jo den svarte kurven, det er normalbalansen. Og den oransje, det er hvordan vi hadde hydrologisk balanse, hvordan den utviklet seg i fjor. Ja, i fjor hadde vi altså en høyere prisbane på grunn av dårlig hydrologisk balanse enn normalt. Ja, det er riktig. Så den var svak hele året, men den bedret seg veldig rundt årsskiftet, altså i slutten på desember og januar. Og så ser du at i år så har vi hatt en normal hydrologisk balanse, den har vært faktisk litt i pluss, men den har svekket seg litt i det siste. Og det er årsak, kjernekraft ute, og det har kommet relativt lite ned med den senere tiden. Ja, og foreløpig ikke noe særlig nedsmelting da, eller smelting. Nei. Og hvis du ser på spotprisen, så henger spotprisutviklingen veldig tett korrelert med hydrologisk balanse. Og på grunn av at vi hadde dårlig hydrologisk balanse i fjor, så ser vi at prisen lå på en høyere prisbane enn det vi ser i år. Så den grønne, det er 2013. Mm. Denne vinteren har jo vært veldig spesiell. Vi har ikke hatt noen kuldeperioder, hatt veldig varmt og mild vinter. Og det har gjort at strømprisen også har vært relativt veldig lave. Så utviklingen den har gått sånn fra årsskiftet, og vi har ikke hatt noen topper og kunne ha fått lave strømregninger. Så det jeg kan slå fast at når det gjelder strømprisen, så ser det jo så langt veldig bra at vi har en balanse som er så vidt under normal, men det er på en måte før vårflommen og alt dette er satt i gang. Ja. Men det er klart at for at vi skal fortsette å ha gode strømpriser fremover, så er jo det avhengig av at vi får godt med nedbør, og i hvert fall normalt med nedbør, for at det skal være normalt gode sommerpriser. Ja. Og det er jo selvfølgelig veldig usikkert så tidlig på året. Det, vi kan jo få en tørr sommer, og balansen kan bli dårlig til sommeren. Det kan den. Men sånn som det ligger an i øyeblikket, hvis vi skulle få en normal utvikling, mm, så tror jeg nå skal det jo veldig mye smelte, mye snø fra høyfjellet, og det vil jo trykke prisene nedover utover sommeren. Mm. Men så har vi sett det som er litt spesielt i år, er at kjernekraftrevisjonene, de tar ut kjernekraften for revisjon en gang i året på en måned eller to, det tar litt tid. Mm. Og det har jo vært tatt ut på helt andre tider av året, men nå har de tatt ut på våren. Ja. Og det vil jo komme da inn utover høsten og gi litt trykk nedover på prisene. Ja. Det vil jo egentlig si at vi er ganske, altså prisen vil være sensitiv for vær, altså nedbør og temperatur fremover. I og med at mye av kjernekraften er ute. Ja, så vi er avhengig av at vi får litt varmt vær og vi får snøsmelting fra fjellet nå. Ja. Men vi tror vel det at priser fortsetter, i hvert fall hvis du ser Sør-Norge, veldig lave priser i Sør-Norge, utover sommeren og utover høsten. Og så spørs det hva slags hydrologisk balanse vi har når vi går inn mot neste vinter. Det er det som er det store spørsmålet nå. Ja. Ok, som sagt, vi står da på Kvamsfjell, og det er Furusjøen dere ser bak oss her, og det som er litt spennende nå, det er at NVE har jo beredskap gul nå i forbindelse med at det er meldt varmt vær og sånn fra med helga da, og da, det vil si at de forventer at det kan komme en liten flamme, og
Det er jo en del snø her igjen, så det er klart at det blir spennende å se om vi håper vi unngår en sånn flom som vi hadde i fjor. Ja, jeg tror det. Ja. Altså, nå har det ikke meldt noe spesielt med nedbør, så den største faren er hvis det nå blir veldig varmt, og det kommer også samtidig mye nedbør, da begynner vi å nærme oss en litt farlig situasjon. Ja, det er i hvert fall sånn rent lokalt i områdene her. Ja. Selve, når vi ser på Mjøsa og Lågen, så vil jo det gjerne ikke komme for senere, altså ut mot pinse. Nei, og vi så vel, går vi tilbake til storflommen i 95, så satte den i verk sånn litt inn i juni, altså de første dagene i juni, da braket det løs. Så det er veldig greit om det ikke blir for kaldt for lenge, det må vi si. Og at vi ikke får den kombinasjonen med regn og nedbør. Ok, men da tror jeg vi sier takk for oss. Ja.